Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Saints Row the Third. La oss fortsette. What the fuck? Faen, det er så skjer det også! What the fuck is this? Vi er på Mars hvertfall. Hvor vi reiste hit fra forrige del. Vet faen ikke hva vi har på Mars å gjøre, men... Oh damn. Men vi er her hvertfall. Det er vel her Killbane har flyktet til da. Det var Johnny også. What? One terminal is down. Oh. The fuck? That was only 2 days till retirement. Ain't that a bitch? Wow, what the fuck? Han er dev, liksom? Hva faen? Jeg kunne ikke redde den, liksom, heller. Alright, kan jeg ta den bilen her, eller? Johnny Moto, reporting for duty. You're gonna get in the car. Kom dere inn da, kjapt dere. Åh, shit, så brenner den allerede da. Kom deg ut. Ah, du kødder! Jeg slår deg av å dø. Son of a bitch. Faen, altså. Jævla drit. Ok, ikke fuck opp den bilen her nå, for den vil jeg gjerne bruke. Å, de fucker den opp så jævla allerede da. Alright. Spør ryggen den her vekk, så den ikke sprenger opp den andre i hvert fall. Ah, det var plagget vårt, ja, sorry. What's up, crew? Don't die. Hva faen er det som skyter meg nå? Au! Der ja, nice. Get in the car! Ah, fuck det, du kommer deg ikke inn, så da kjører vi bare. Der. Disable the shield. The second terminal is disabled. Stop it, you fucking dicks. Ja, stemmer. Vent litt. Kom deg ut. You gotta live. No! Ew. You were the best of us. What the fuck? This area is covered in wreckage. A recon team. Rest in peace, comrades. Rest in peace, comrades. Sure da. What the fuck? Åh, oh, den her kommer til å sprenge. Vet du hva, kom dere ut. Get out. Just die. Der vet jeg. Alright. I got it. Oh shit, det var nesten jeg hoppet rett ned i lavaen, ass. No! Oh shit, jeg er kort til deg, ass. Fort da, slutt med cutscene! Damn, det var sånn jeg dabba på grunn av den jævla cutscene. Holy shit. Hva faen skjedde? What?
Ah, what the? Jeg vet det. Alright. Han falt ned i lavaen, han gjorde det, vet du. Wow. Hva faen er det jeg skal gå? Jeg skal opp her. Ja, vi kan ta, vet du, da tar vi den bilen der. Get in the car. Faen, kom han fra? Kjør. Go. Boost. Ok, jeg tror ikke det er så lurt å bruke den. Vi skulle bare inn her da. Faen, er de bak meg, eller? De er det, vet du. Jeez. Fuck off. Helvete mange der av de, ja. Bare fortsetter å spåne de, liksom. Plant the shits. Come on, go. Du blir skytt på. Slutt. Stabber. Skyter deg i beina. I will shoot you in your fucking legs. Hvordan faen treffer du meg så jævlig hver gang, ja? Stop it. Just stop it, alright? You're not cool. You're just stupid. Ok. Boom. Alright. Nice. We blew up the shits. Killbane's lair. The gate is down. We are storming the bridge. Once inside, you're on your own. Good luck, my love. What the fuck? You've come this far. Oh, to fail now. Earth is doomed. I do not feel my planet. Do you really think your ragtag band of misfits could stop me? My friends will not die in vain. Your reign of terror ends. You can't kill me. You don't know the truth. The fact is, I am your father. What? No! What the fuck? Er det en jævla film eller noe sånt, eller? Impervious to everything, save for conveniently placed lava crystals. How does it feel to know you will die on Mars? I should ask you. Yeah, take that, asshole. Så brenner den av. Oh shit! Yeah, take this. Ooh! Elbow drop! My god! Hva faen var det du tok han? What the hell? Oh shit! Nei! Oh nei! Oh! Fuck off, asshole! Slipp meg! Jeg prøvde bare å komme meg bort hit. Alright. I can do this. I got this. Boom. It is getting hot in that suit, yes? You think this will stop me? I will take pleasure from watching you burn. Yes. Because you will burn. Slow motion, apparently. What? Brett, kan treffe jeg det? Åh, faen i helvete! Holy shit, det der var litt skummelt. Han sprintet så jævlig. Ok, la oss prøve å treffe den her, da. Come on, get... Oh, what the... så traff ikke den heller, da. Are you okay, boy? Ok, kom igjen nå. Get closer.
Here you go. Bam! Der, vet du. That's what I'm talking about. That was not what I'm talking about. Boom, that's what I'm talking about. Right there. Skal jeg få lov til å denge deg litt mer? Yep. Oh! Damn! Oh shit! Jeg knuste hjelmen hans. I broke his helmet! My god! Never! I will never ever do that! Oh shit! Aaaaaaah! Andre pakk meg! Oh shit, den var... Den funka ikke tydeligvis! Shit! Der ja, endelig! Er det siste... Siste slaget jeg skal få lov til... Oh, what the... Oh! Åh! Åh nei, hva? Oh my god! He's dead! Han må jo være død etter det der. I came to Mars to make a living. Keep my head down. Stay out of trouble. But I found something. But I found something. That... Damn it. Line! Cut! Yep. It's a fucking movie! Sorry, I... Hey, you get it next time. Everybody back to one. Settle, settle, we're rolling. Speed. Alright, people, big smiles. It's a happy what ending. What the fuck? And... Gangsta in space. Oh well. Alright, jeg tror den sangen der er copyright da, så bla bla bla, hopp over det. Gangsters in space. Alright. Gang customization. Homie zombie get. Brains. Outfit blow up doll har vi fått også nå. Hva faen, den jævla toaletten, ja, nice. Space costume. Mars rover, de var jævla ræva da, de tålte jo ikke en skit. Men ja, det så ut som at rulleteksten og sånn kom der også. Så da er vel egentlig det slutten av spillet. Virker det som. Hadde vi en del upgrades, nå har vi noen upgrades her. Damage, explosive, jeg er ikke så veldig fan av det. Nå har vi jækla mye penger da. Holy shite. Ja, men da så. Det tror jeg da, Iacon Mission is available to replay, bla bla. Ja, det sto et eller annet der, jeg er ikke sikker på hva det sto der, men... Vi har da fullført Saints Row the Third, folkens. Jeg har en del oppdrag. Det er noen oppdrag her, sånn at vi kan ta den. Jeg gidder ikke å ta det oppdraget der igjen. Men det er jo sånn at du kan gjøre det litt annerledes da, hvis du har lyst til å redde eller ta og drepe Killbane for å se hvordan den slutten der er. Men jeg har ikke lyst til å slåss mot alle de jævla folka igjen, altså det har jeg virkelig ikke lyst til. Men det er jo de oppdraget her sånn, som jeg regner med er DLC-oppdrag. Så det kan vi ta i neste del, men det her er egentlig slutten, men jeg skal nok lage noen bonusvideoer og spille de DLC-oppdragene, eller de oppdragene som er igjen i hvert fall da. Så yes folkens, hvis dere likte det dere så, og likte den serien her, så definitivt legge igjen en like på alle disse videoene, og i hvert fall på den første, og ja, egentlig alle sammen. Hvis dere likte den serien her, definitivt skriv i kommentarfeltet hva det som var favoritt i øyeblikket deres og hele pakka. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. For det kan hende jeg kommer til å spille Saints Row The 4 her på kanalen også. Det får jeg se, men nå har jeg i hvert fall et helt fullt playthrough. What? Ok, jeg har i hvert fall et fullt playthrough av Saints Row The 3 nå, som jeg er veldig, veldig fornøyd med. Veldig kult. Så, ja, nå bare babler jeg. Jeg håper dere har nytt i serien. Jeg har vært startet veldig moro og spilt i hvert fall. Så... Vi pratas i neste video, folkens. Vi pratas i bonusvideoene som kommer inn av det spillet her. Det er i hvert fall veldig planlagt i hvert fall å gjøre det. Så ja, vi pratas da, folkens. Ha det bra!